Alle lyspærer ser jo helt like ut. Man kan være fristet til å tro at fordi alle lyspærene ser like ut, så lyser de like effektivt. Men lyspærenes effekt og levetid direkte avhengig av hvilke materialer de består av, og hvilke innovasjoner som brukt til å lage dem. Lyspærer av høy kvalitet virker bedre og lengre, og det bedre for din sikkerhet. Så neste gang du sammenligner to lyspærer, husk dette. Det mulig de ser like ut, men de ikke nødvendigvis like effektive. Ta for eksempel Philips halogenlyspære som laget av kvartsglass. Ja, hva det som så bra med kvartsglass? Philips avanserte teknologi drar nytte av kvartsglassets naturlige egenskaper. Tenk deg hva som skjer dersom en ødeliten vanndroppe kommer i kontakt med lyspæren under en kraftig regnskyll. La oss se på hvordan vanlig glass og kvartsglass reagerer på de samme tøffe forholdene. Når en enkel vanndroppe treffer glassets overflate. Philips kvartsglass forblir intakt. Det kan ikke eksplodere. Hvorfor? Fordi kvarts naturlig motstår kraftige temperaturendringer. Det vil si det som skjer når kaldt regnvann treffer en varm lyspære. Dette gjør Philips kvartsglass lyspære perfekt for tøffe bruksforhold og garanterer lyspærenes varighet. Kvarts også veldig gjennomsiktig. Noe som gjør at Philips kvartsglass lyspære lyser bedre enn lyspærer med vanlig glass. Kvartsglasset gjør at Philips halogenlyspære effektive og at de virker lenge. Så husk, enten du kjører på motorveien eller på snirklete landeveier, Philips halogenlyspære gir deg det lyset du trenger, i all den tiden du trenger det, for at du skal komme deg trygt hjem.